Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart. Hei, hei. Da er jeg tilbake igjen fra laksefiske. Og i dag så er jeg ute på Hurdalssjøen. Rett bakom der bor jeg, så dette er lokalvannet mitt. Og i dag så tenkte jeg vi skulle prøve litt på obborfiske. Jeg har noen dager nå som er satt av til det. Så jeg tenker jeg skal bruke en 3-4 dager ute på her. Og forhåpentligvis da kunne klare å få noen obborer. Uti her så går det mye stor obbor, så det er fullt mulig å ta obbor på opp mot 1,5 kilo, men det er mye rundt halvkiloen. Jeg må si det er utrolig hyggelig med alle de som abonnerer på kanalen min, kommenterer og følger. Det synes jeg er stas, og det setter jeg ufattelig stor pris på. Så gjerne hvis du ikke abonnerer, så abonner. Det kommer masse fiskefilmer og jaktfilmer, og også noen friluftslivfilmer innimellom. Jeg tenkte jeg skulle vise litt hva jeg fisker med da, når jeg driver med obborfiske. Jeg er veldig glad i jigge med en sånn type. Dette er en krøkkelimitasjon fra Westin, og det er veldig mye krøkler til sjøen her, og obboren jager den, så jeg tror det kan funke. I dag så har jeg på et 10 grams søkke. Jeg bruker alltid fra 7 til 18 gram, ettersom hvor mye vind det er, og hvor dypt jeg fisker. I dag tenkte jeg skulle fiske ut på en grunne, med dybde fra, ja, skal vi si, 4 til maks 12 meter, tenker jeg. I tillegg, hvis det er mye jagende fisk i overflata, vil det si at jeg ser obboren hoppe rundt, så setter jeg på en slik en Rapala Shadow Wrap. Også litt sånn krøkkelimitasjonaktig, og så sveiver jeg den fort i overflata. Tenkte jeg skulle vise litt de ulike fiskemetodene og teknikkene jeg bruker etterpå. Stanga og utstyret jeg bruker. Savage Gear, finesse, kastevekt 2 til 12 gram, og så er det en Shimano Stradic snelle. Veldig enkel stang, lett å kaste med, og en artig stang å bruke. Behøver selvsagt ikke å være oppe i den priskategorien. Kan også kjøpe mye dyrere, selvsagt. Neida, men man kan også reise på Europris, kjøpe en stang, eller man kan gå på jakt til å få faghjelp og få det man ønsker å ha. Så her er det ingen fasitsvar på hva man fisker med. Jeg tror heller metoden er viktigere når jeg skal fiske til obbor. Så er det sånn da, at obboren den er som litt on-off fisk. Enten så er den skikkelig bedt, og du kan få mange obbor, eller så er det tregt, og det kan være vrient å ta. Så derfor så sier jeg at jeg skal fiske 3-4 dager, forhåpentligvis at jeg treffer på da i løpet av de dagene. For å finne dybdene, så bruker jeg en Deeper Pro, som bare henger etter båten. Og så bruker jeg denne her, nettbrettet mitt, så finner jeg. Her kan jeg finne stimer, men det jeg er mest opptatt av er å finne grunna og de dybdene jeg skal fiske på. Ellers da, så må jeg si at jeg er jo ingen pro-fisker i noen ting. Jeg liker å fiske til alt mulig, om jeg fisker til gjedde, obbor, sik, havfiske, kveite, ørret, sjøørret, laks, røye, alt mulig. Så jeg er veldig sånn alminnelig fisker. Jeg fisker mye, men jeg er ikke noen ekspert på noen ting, så når du kommer med tips og triks, så er det kjempeartig, for jeg tar det til meg og prøver de tipsene jeg får, og utvikler meg selv. Så kom gjerne, kommenter triks. Obborfiske er heller ikke noe jeg er ekspert på. Selv om jeg bor så nære, så er det ikke det jeg bruker mest tid på. Så kommenter gjerne på hvordan du liker å fiske etter obboren.
fader. Dette er ordentlige greier. Ja, da har vi kommet oss ut på grunna. Og da tenkte jeg skulle vise litt hvordan jeg jigger. Kaster ut. Kaster ut på den måten her. Så lar jeg bare søkke meg ned til bånd. Og enten så kan man bare sveive seg. Da kjenner jeg på den nesten sånn tuk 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 i bånd. Som bare er med langs bånd. Da er det ofte veldig treg fiske. Fisken står på bånd, kanskje kaldt i vannet, ut fra min erfaring. En annen metode, som jeg liker veldig mye, som jeg bruker sikkert 90%, det er å dra meg opp sånn med jiggen, holde den litt der oppe, kanskje litt bevegelser, og så sveive meg ned igjen. Det som er viktig er å sveive ned igjen på stram line. Så du bare slipper ned her, og da slakk line, så kan du miste mye fisk, for det er ofte han biter på droppen. Opp. Og sveive seg ned igjen på stram line. Det jeg også gjør når jeg beveger stangtuppen oppover innimellom for å veksle litt på fiske, det er å ha litt sånn rykk oppover. Eller at jeg drar den helt opp for å holde den litt, og rykke litt, og ned igjen. Og ned. Hadde det vært mye vind nå, og du drifter, da kan jeg heller holde den litt mer, for da drifter jeg på båten, og blir med og har liksom bevegelse på fisken bare i drift av båten. Men i dag er det helt vindstille og helt perfekt vær til å være ute da. Det er deilig å være ute på sjøen. Så må vi fiske aktivt med stanga. En annen metode, hvis jeg ser det er mye jaging og det er mye flasking og ha jigg, så kan jeg stelle meg oppe her. Og så er jeg mer og mer at jeg er med her og slår ned med stangtuppen. Sveiver jevnt, har noen stopp innimellom, sveiver jevnt. Har noen stopp innimellom. Sånn. Da får jiggen en mer aggressiv gange. Det er så kult! Jeg får løfte den opp bare. Den fungerer utmerket til åborfiske. 32 centi. Slipp den ut igjen da. Slipp den ut igjen. Deilig altså. Det er så morsomt. Da var det oppår da. Se om vi får den opp her. Nå kommer vi på første kastet, vet du. Ingen oppår, vet du. Ingen oppår. Se på den. Det er oppår. Hæ? Fy flate. Den er hele 36 centimeter. Den er fin, den. Hæ? Den var så fin. Jepp, da er jeg tilbake igjen fra åborfiske. Jeg tok med meg 2 opp igjen. Nå skal jeg lage noe digg. Mange spør meg om hvordan man, altså hva jeg gjør med åboren. Fordi alle sier at det er bare bein i åboren, så jeg vil ikke ha den. Men det er ganske mye du kan gjøre, og den er også mulig å få beinfri.
Og jeg tenkte jeg skulle vise hvordan jeg skal gjøre, hvordan jeg flår den obbåren da. Det finnes sikkert flere metoder å gjøre dette på, men jeg skal flå den, filetere den, og så skal jeg lage fish and chips. Så bli med, så kanskje du får noen tips og triks til hvordan du kan bruke obbåren. Jepp, det viktigste er at du trenger en skarp kniv. Denne her er helt ok. Nå begynte jeg litt før jeg kom på at jeg skulle lage den filmen. Men det jeg gjør først, er at jeg skjærer ned langs ryggbeinet her. Nei, finnebeinet. Og ryggbeinet for så vidt. Og på andre siden. Så jeg holder godt grep. Pass på at du ikke skjærer deg her. Vær litt forsiktig. Og så snur jeg den. Så skjærer jeg inn her. Så jeg får omtrent såpass med tak, så at jeg kan holde med kniv og tommel. Og så drar jeg av ryggfinnen. Da har jeg fått bort disse finnene her. Fått bort disse. Som gjør at jeg ikke skjærer meg på, eller stikker meg da, videre i arbeidet. Så finner her. Disse. Og disse. Disse liker jeg egentlig bare å få vekk med en gang. Så det jeg gjør er at jeg bare legger ned her. Sånn. Og så bare skjærer jeg bare ned her. Vekk. Sånn. Der. Nå skjønner du. Videre skal du skjære halen. Sånn. Bort. Og så til slutt her nå. Dette er det kanskje litt vanskeligste. I hvert fall på litt større obbor, men du skjærer inn her. Sånn. Og så har du fått tak. Så drar man bare av skinnet. Dette kan være litt tricky, så du ikke får med deg hele fra begynnelsen. Da må man gjøre sånn. Og så her. Og så er det bare å dra. Sånn som dette. Da liker jeg egentlig å holde her nede. Og så dra. Så at jeg er sikker på at det her skinner jeg drar av, og ikke drar med meg masse kjøtt. Sånn. Akkurat samme på andre siden. Så skjærer jeg av. Sånn. Og så er det bare å trekke av. Sånn dette. Det skinnet kommer ganske greit, og spesielt hvis det ikke er for stor obbor. Så dette er helt greit. Der. Og der. Sånn. Ja, siste finnen her nede. Bare ta bort. Sånn. Der. Da har du fileten. Og her så er det å få bort beina. Og det jeg gjør da, her må du føle litt, kjenne hvor det beina er. Du har midtbein her, og du har en ryggrad her. Så jeg ønsker å ha den fileten som går her, ønsker jeg å ta ut. Og den fileten som går nede her. Så skal jeg prøve å vise det på best mulig måte. Men det jeg gjør er at jeg kjenner bare hvor beina går, sånn cirka. Så bare skjærer jeg langs med her. Skjærer ut en fin her. Denne her, nydelig å lage her, nydelig å lage fish and chips av. Den andre obboren jeg fileterte var så liten at det må bli heller 2 partier sånn som det her. Mørne de sammen, ha på mjøl, og så heller lage, ikke fish and chips, altså det er det samme, fritert, men altså med nuggets da. Fish nuggets. Yes, da er fisken filetert og gjort opp. Ser slik ut, lager jeg nuggetsbitter. Og så har jeg mjøl, egg og brødsmøler med parmesan, salt og pepper. Og så har jeg gryta mi her, som jeg har satt på nå. Det som indikerer er når det blir frese i denne pinnen, så er vi på cirka ideell temperatur, det er vel 180 grader. Ha alltid, og da mener jeg alltid, et lokk du kan sette på. Ser du? Der vet jeg meg ut allerede. Det var for lite. Vi prøver igjen. Ha alltid et lokk som passer, så du kan få kvert flammene hvis det antenner. Da freser det. Det betyr frityrtid. Og tørker bare litt. Sånn.
Og så det ha dem inn i mjøl. Sånn. Egg. Og med brødsmøler etter til slutt. Sånn. Og så liker jeg bare legge inn på nesten av. Og så gjør jeg det samme med neste. Og så bare har jeg nedi. Viktig nå ikke ta for mange om gangen, så at du har kontroll, det viktig. Så jeg pleier bare å ta 4 stykker om gangen, så at jeg har kontroll til hver tid. Det ikke blir mye gris ellers. Jeg ønsker ikke at det skal være svarte. Så de som ferdig nå alt, tar jeg opp og legger papir på papir sånn som det der. Det ikke mange sekene for å få fisken anstekt. Husk på ideell temperatur på fisk 45 grader, så det går veldig fort når du har 180 grader i en gryte som der, og fileten så tynn som den her. Sånn. Ja, da var maten ferdig. Ble servert med pommes frites, ketchup, remoulade. Skammer litt over at jeg ikke har laget den selv, men lag også. Jeg får vel ta en smaksbit her. Duppe den litt da. Å, fy søren. At jeg ikke har gjort det her før. Det her var sykt digg. Og veldig enkelt. Dette anbefaler jeg å gjøre. Skal jeg ha en bit du også? Skal jeg ha en bit? En god bit? Ja. Nei, sitt. Hit me. Ja, vær så god. Ja, jeg så flink. Ja, nei, da skal jeg gå og kose meg med middagen. Så håper jeg vi ses. Neste film tipper jeg blir laksefiske. Skal opp til Finnmark en tur, så jeg håper jeg får en laks og røye. Må ikke glemme røya. Så tar vi derfra. Håper veldig gjerne at du vil abonnere på kanalen min. Kommenter, vær delaktig. Jeg synes det så stas. Utrolig hyggelig til alle dere som ser på. Det setter jeg kjempestor pris på. Så vi ses! Shalabais!